Ja, som vi var inne på, Norge har fått en perfekt start i denne EM-kvalifiseringen og har satt kursen mot England. Og da det ikke vel så veldig mye håp som Nordirland har før de skal møte Norge på bortebane. Og kanskje litt derfor så stiller de såpass defensivt som de gjør. Men de lover at de skal spille en fotball som gjør at det kan bli underholdende å se på. For de skal ikke slå så mye langt, de skal spille seg ut bakfra, og så får vi se hvordan det går mot aggressive norske spillere. På topp her for Nordirland i dag så har vi Caitlin McGuinness med nummer 19 på ryggen, og hun bare 17 år gammel og skulle egentlig ikke spilt i dag, men på grunn av at McGill ute, kvinnen som har skåret det raskeste landslagsmålet på kvinnesiden i verden, hun ute med sykdom. Derfor har de en høyst uprøvet 17-åring på topp, så skal vi se hvordan hun presterer i sin landskamp nummer 2. Så var det Norge, og også her da, som Karina og Kalle var inne på, noen endringer fra en slags vanlig lagoppstilling, hvis vi vil si det på den måten. Men det allikevel veldig mange gode spillere her som spiller i gode klubber. Det nå bare tre i denne startoppstillingen som spiller hjemme i Norge. Alle disse tre spiller i LSK. Fiskerstrand, Skinnes Hansen og Ingrid Moe Wold. Karina Sævik, hun spilte i Norge, hun spilte i Kolbotn, men nå hun i PSG. Har vært inne i mange kamper i serien denne sesongen, hvor PSG ligger på en andreplass bak Ada Hegerbergs Lyon, men har bare én kamp fra start. Starter i dag mot Nordirland, og håper vel at hun kan pynte litt på statistikken på landslaget, for der det bare to mål på de 13 første kampene, men skåret mot Færøyene i kalasseieren i forrige runde. Dommerne i rosa kommer ikke til å ha noe problem med å se dem utover kvelden, for å håpe at det det de markerer seg mest på, at det går greit her for den tyrkiske trioen. Og at Norge fortsetter den veien mot England som de har startet så meget, meget bra på. Men de jo i en ganske svak gruppe, Karl-Erik. Det kan vi ikke komme bort ifra. Nei, det overhodet ikke. Så det en kvalifiseringsgruppe som vi skal gå greit igjennom. Og det en utfordring jeg synes dette laget har da vi får fremover, at vi får liksom ikke bryne oss skikkelig da. Jeg synes vi har tatt steg i forhold til å dominere kampbildet, være gode mot svakere motstand, vinne komfortabelt mot laget vi kanskje før har innimellom slitt litt mot. Nå synes jeg den svakheten har vi på mange måter ikke lenger. Nå skal vi ikke ta noe på forskudd i dag, det begynner 0-0 her, men vi må opp litt opp, og så må vi møte noen motstand som er relevant i forhold til EM, og vi kommer til å møte i England, for vi må ikke liksom, det må ikke bli noe hvileputt at vi går gjennom en kvalik og vinner 6-0, 13-0. Det er ikke sånn verden er. Sarah McFadden i bildet som vi hadde her med nummer 4. Hun spiller på midtbanen for Nordirland, kaptein. Er 32 år gammel og spiller i Durham i England. Mange av disse spillerne som i engelsk fotball, men få som spiller på toppnivå. Men det gjør Lisa Marie Karlseng Utland, som spiller i Reading. Og da vi straks i gang i Stavanger. Det den siste landskampen dette året. Det har vært et bra landslagsår. Har spilt 16 kamper og har vunnet 11 av dem. Og har også vunnet de fire siste. Og blant en av de kampene så finner vi kampen i Bergen mot England, hvor det ble en 2-1-seier. Der var det et fantastisk publikumsoppmøte på over 10.000. Men at det har kommet så mange som det har en ganske kald og bister novemberkveld her i Stavanger, det synes jeg også meget, meget sterkt. Så gratulerer til alle som møtte opp, og så håper at de som hjemme også får en god kveld utover her denne fredagskvelden i Stavanger. Hva ser du for deg sånn kampbildemessig i starten her, Kalle? Nei, nå ser vi jo at Nordirland faktisk går høyt og prøver å stresse Norge litt fra start her, men jeg forventer at de blir lave etter hvert. Og så har vi sett at stort sett alle målene Nordirland har sluppet inn har jo vært når de har vært overambisiøse bakfra, så de kommer til å prøve. Og så kommer aggressivt norsk lag til å vinne ballen høyt i banen, og da kommer vi til å straffe dem, tror jeg. Men et åpent kampbild fra start, skulle se Skinnes Hansen. Et fryktelig innlegg.
Ja, det kunstgress også, så skal det ikke være noe å klage på med at det litt ujevnt her, men innleggskvaliteten fra Skjennes Hansen her I første omgang I det andre spilleminuttet, det heller svagt, det får heller komme bedre innlegg foran publikum her etter hvert. Men du var inne på det, Kristian, jeg ville understreke at det fantastisk hyggelig når man går rundt banen. Jeg var nede på banen akkurat på vei opp hit, og det så mange unge jenter på tribunen. Og du ser gleden I øynene dem, så det smitter over på oss som går rundt her også. Det helt sikkert noen her som sitter på tribunen som kommer til å spille på banen her en gang, og det kult. Ja, det gir inspirasjon. Her for Norge et frispark. Skal vi se hva de velger å gjøre, om de lemper den inn I 16-meteren, eller om det skal spilles litt. Det blir en kort variant. Det McFadden som går litt hardt inn I ryggen på Karlsing Utland. Frisparket det tatt. Her det Frida Monum til Caroline Gram Hansen som kan tre igjennom Sævik som stikker I dette farlige rommet mellom midtstopper og sidebæk og blir belønnet her med et hjørnespark selv om Demi Vance mener at det feil. Så det corner til Norge tidlig. Ja, og det tror jeg var helt riktig så jeg ser det, men det en flott passning av Caroline Gram Hansen til Sævik. Så ser vi at det Sævik som sist på ballen der. Da vi heldige at vi får en corner. Ja, så vi I gang allerede. Det Gram Hansen med innlegget. Kommer aldri på denne Sævik. Det Ingrid Movold her for Norge. Tilbake igjen til Sævik. Mange spillere på første stolpe blant dem. Lisa Marie Karlseng Utland. Og så det den starten som man hadde håpet på. Og det spilleren som har denne masken på seg som slår til her fra start. Da var det mange gode løp inn I boksen foran mål. Og Karlseng Utland fikk stå ganske umarkert og prikke inn sitt tredje landslagsmål I denne kvalifiseringen. Ja, drømmeåpning. Det flott spill. Karina Sævik som igjen blitt litt rettlegger, og der Karlseng Utland helt alene, og det jo fryktelig enkelt da. Det jo verst tenkelig åpning for Nord-Irland, og en best tenkelig åpning for oss selvfølgelig. Men det var lett, vi slapp lett til. Vi sier jo takk for det, og jubelen står I taket. Ja, det hennes 18. Landslagsmål I kamp nummer 51, og for Kenny Shield, som jeg snakket litt med før kampen, og som var egentlig ganske optimistisk, til tross for at laget hans tapte 6-0 på hjemmebane for Norge I den første kampen. Så sa han at de skulle gå ut og prøve å vinne dette oppgjøret, men det Norge som tar en tidlig ledelse. Og så gir vi bort ballen her igjen, Nord-Irland, men den tyrkiske dommeren har blåst, og det nordisk frispark. Frida Monum da, som spiller I Linköping I Sverige. Danner en sentral midtbaneduo I dag sammen med en annen svenske eksport, Vilde Bø Risa, som I Kopparbergs fra Göteborg. Her slås det fremover mot Caitlin McInnes, som I duell med Sørsta Engen. Og så skal det være et nordisk hjørnespark. Det blir det også. Og så blir det jo spennende da, å se hvordan Sørsta Engen klarer seg på midtstopperplass. Ja, absolutt. Hun bør ha ferdigheter til å håndtere det veldig bra. Hun rolig, hun smart, hun relativt god I posisjonsspillet. Så det uvant for henne å selvfølgelig stå der og ikke ha noen bak seg som kan rydde opp hvis ballen går over henne. Så vi litt nå. Men at hun kan være en spiller som kan løse det til fremover, det kan jo være. Når hun først skal debutere på landslaget som midtstopper, så det vel greit at motstanderen ligger nede på en delt 56. Plass på FIFA-rankingen, der hvor Norge nå på en 12. Og så flagget oppe. Markerer for offside. Skulle være litt smarte der Nord-Irland, og så ble det litt vel smart. Demi Vance, venstrebekken, som sto I offside ifølge assistentdommeren her ute. Det lurt av hvor mye Movold bevisst på dette her, men vi har ingen spillere på stolpen. Det det som gjør faktisk at det blir en corner. Vanligvis så har man en spiller på en stolpe som gjør at det ikke har blitt blåst offside. Det pirkes litt her fra dommeren. Det skal tas helt ute på siden der. Da vi I gang. Nord-Irland som står ganske høyt, men passiv I presset. Karlsing Utland som ikke får med seg ballen I den duellen. Ut fra Rebecca Flaherty, som spiller sin landskamp nummer 2 I dag. Det et ganske ungt lag, I hvert fall en ung tropp, og så har de noen hederlige unntak da. Blant dem de to midtstopperne Høtten og Nelson på enholdsvis 32 og 34 år. Men satser på ungdommen, Kenny Shields, treneren.
Vi ser at det flere lag som liker å spille seg ut bakfra. Dette Norges kaptein Maren Mjelde som fylte 30 år for to dager siden, men den vinner Noriland, og så det oppover mot McInnes som blir løpt opp her av Mjelde. Men vi må ikke slurve bak der, kan bli straffet selv om motstanderen ikke i internasjonal toppklasse. Det egentlig en veldig god mulighet der for Noriland. Godt gjort av McCarron som legger ned ballen og skal spille gjennom McInnes på topp. Hun mangler litt for mye fart, men hun har ikke det som noen styrke, ser vi. Og da blir hun løpt opp, men det med en spiss med litt mer fart, så hadde faktisk det blitt en stor mulighet til Noriland. Her det Syrstad Engen, som utfordres tidlig av Megan Bell ute på høyrekanten. Bortelaget får kaste i Stavanger passert 7 minutter, og har dere kommet til så har Norge allerede da tatt ledelsen. Lisa Marie Karlseng Utland i det tredje minutt. Fint gjort det der av McCarron. Kontra på midten med nummer 7. Vance til Lauren Wade, som spiller på Island. Og får et hjørnespark ut av dette, det andre hjørnesparket til Nord-Irland så langt. Gikk ikke noe særlig bra på det første forsøket. Her ble det offside. Vi ser hvilken variant de bruker nå, vi slår denne direkte inn i stedet. Jeg vil anta at de ikke prøvde det samme som de gjorde i sted. Ja, de sender jo to spillere i hvert fall, og så kommer kavaleriet inn her også. Vent dem med McFadden, kapteinen som vi hadde i bildet. Jeg tror de skal prøve seg på nye. Eller, nei, nå trekker hun seg unna. Vance. Så vinner de den første duellen, og så det McInnes som kommer til avslutning. Og det en god sjanse det for Noriland. Men 17-åringen på topp klarer ikke å gjøre det samme som søster Kirsty gjorde mot Norge 2011. Se McInnes stå inne på fiskestrand, og hun blir stående helt alene. Og der plukker hun opp ballen, og det blir en kjempestor mulighet. Det en god redning da, til slutt av Fiskestrand også, som klarer å få hånda, venstrehånda ut. Men du, verden så alene hun ble stående der inne med fire norske spillere som sto og så på. Kommer hjørnespark igjen. Heddes ut av Ingrid Movall. En svak klarering. Og det fjerde hjørnesparket her, de første 9 minuttene til Nord-Irland. Her er 4 spillere, 5 spillere. Inne i 16-meterne her, Nord-Irene. Fiskestrand kommer ikke ut på den. Mange spillere foran, så kan vi komme til avslutning. Ja, det et bra skudd av Chloe McCarron. Men Fiskestrand kan legge fra seg ballen og slå den ut fra 5 meter her straks. Men vi må være våkne mot Nord-Irland. Det har vi sett her i innledningen. Ja, fått et dårlig treff, McCarron, men den skal jo en del til for å få den godt nok plassert, da. Men vi fikk en drømmeåpning, men vi har havnet litt bakpå her, overraskende, synes jeg. Etter skåringen. Vi har jo snakket mye om her i starten, naturlig nok at Norge favoritter i det målet de gjør det der veldig bra, men går vi tilbake i 2011, så tappte man faktisk 3-1 for Nord-Irland, da. Hvor store søster McInnes fikk sin debut og gjorde mål. I dag det lille søster Caitlin på 17 som spiller på topp. Det en god passning fra Mjelde, så kan Skinnes Hansen stikke inn igjen. Gjør det der mye bedre enn i sted, kan hun gå på skudd, og så setter hun den i stolpen, muligens via keeper. Og hjørnespark til Norge, bra gjort av Synne Skinnes Hansen som jakter sitt første landslagsmål. Ja, det en god redning av Flaherty til slutt her, men det en flott passning. Graham Hansen, så viser jo Skinnes Hansen farten sin da. Og prøver, kan nesten ta touchet et steg lenger inn, jeg tror han har fått enda bedre vinkel. Han keeper på denne. Ja, det var det stangen, ja. Det spørs det. Hjørnesparket i hvert fall tatt til Caroline Graham Hansen. Som utfordrer, bare glir forbi, gjør det der så fint. Også det innlegget, der det norske spillere i kø. Inne 16-meteren. Men ikke noe scoring fra Monum denne gangen. Oppover her mot Graham Hansen denne gangen.
Granhøtten som bare slår unna. Over 100 landskamper sammen med Nelson, midtstopperkollega. Reiten som spiller den videre til Graham Hansen. Moval gjør det der fint. Innlegget mot Karlsen Utland som kommer inn og stanger inn 2-0. Og får seg vel en liten smell i den situasjonen. Men har gjort begge målene, men vi ser her at lagvenninnene sier at her må hun få behandling med en gang, og spiller jo da med denne masken da, som sikkert er ubehagelig. Og ser det ut som det skjer noe i forbindelse med den, kanskje? Ja, ikke noe fine bilder i etterkant, men dette her jo fine bilder. Ingrid Bovold som kommer ned til dørlinjen, her står et godt innlegg med venstre, og så det litt passivt en del nordirsk forsvarsspill da, som blir stående. Se om hun får seg en smell inne i maska eller i hodet eller etter på en eller annen måte i det hun header. Det jo godt gjort her da, av Isamarie Utland å komme inn foran. Ja, brakk nesa. Hun må spille med sånn spesialmaske. Det ikke den første som har gjort det, men det ser jo ut som det en liten hindring. Men ingen hindring stor nok for at ikke Lisa Marie Karlseng Utland skal gi Norge en 2-0 ledelse. Anders Jakobsson assistenttrener for Martin Sjøgren og slår an og nord med Ingrid Movold. Det liksom vanskelig å vurdere hva som skjedde der, for hun i selve situasjonen så var hun offensiv og brøt inn foran og stanga inn 2-0 skåringen, men veldig sånn kjapt på reaksjonen etterpå med stoppe opp og hånda i været og sånn var liksom. Og det blir litt ekle bilder når alle rundt reagerer på den måten. Det så tydelig at det et eller annet. Men det ser ut som at det går bra, og det vi glad for. Så det Syrstad Engen som ikke får den fram til Vilde Bø Risa. Disse to som pleier å spille sentralt på midten for Norge. Og Utland, som nå oppe på 19 landslagsmål, begynner å komme seg. Har vært veldig god i 2019. Har nå gjort 9 mål etter kalenderåret. Det hennes beste år på landslaget. Og har nå like mange skåringer som Maren Mjelde, som midtstopper, men som faktisk har 19 mål så langt og ligger med det på en 17. plass, delt sammen med Karlseng Utland og Tone Haugen nå på toppskårerlista. Her har vi Mjelde, Norges kaptein. Mest rutinerte med 146 landskamper nå, 30-åringen. Og mange flere kommer det nok til å bli. Men her må hun forsvare seg mot frisparket. Så det blir Vann som slår det, hopper over den. Kommer i styrten inn foran Fiskerstrand. Vinner vi den første duellen. Morirne plukker opp den. Det er Rachel Furness som aldri klarer å komme seg forbi Syrstad-Engen med ballen i behold. Mjelde. Via Norges keeper her som ikke blir satt under press av McInnes. Risa langt ned og henter til Månum. Ja, det en glimrende passning, så finner Caroline Graham Hansen etter rommet som en elsker, rett foran forsvaret til motstanderne, og da blir det trøbbel for Nordirland mot Synne Skinnes Hansen. Det har vært noen gode relasjoner mellom disse to så langt. Ja, det en suksessoppskrift, Graham Hansen og Skinnes Hansen, men det jo egentlig en passning fra Månum, tidlig angrepet der, som hun trer gjennom hele midtbaneleddet til Nordirland, opp i mellomrommet til Caroline Graham Hansen, mellom forsvaret og midtbanen til Nordirland. Så det bare marginer da, for at det en ny stor sjanse til Skinnes Hansen. Sitter med følelsen at du kommer til å score i dag. Ja, gjør du ikke det? Det hadde vært fint. Det har fått sitt første landslagsmål. LSK-spilleren i sin 20. landskamp. Har passert kvarteret i Stavanger. Lisa Marie Karlseng Utland i det 3. og det 12. minutt. Store rom på venstre kanten, men Nordirene klarer aldri å få tredd den over.
Det Karin som blir presset av Carlsen Utland. Gavansen som jager. Sandvik oppe I Vance. Fint spill det her av Noriland. Glimrende. Og så det litt dårlig berøring der fra Vance. Som aldri får spilt den fram mot spissen McInnes. Det en Norges ball. Hanonum får lirket den forbi foten til Bell. Her det Movold. Så stikker Skines Hansen igjen. Har veldig mye plass ute på kanten. Gjelde. Blir presset her. Han McInnes gjør en god jobb, 17-åringen. Umiddelbare alternativer fremover I banen her I Norge. Så får vi se på Månum. Her passning til Ingrid Movold, som akkurat ikke klarer å holde den I spill. Her hadde hun med seg. Reiten kunne blitt en 2-mot-1 mulighet for Norge. Furness, som spiller I Tottenham. Nummer 10 på ryggen. En av spillerne på dette laget som vi skal være litt oppmerksomme på. Kleder slår langt oppover mot McInnes. Fint vest av Mjelde. Det går Isa. Sørstadingen. Her Mjelde mot Sævik. Prøver vel å tre gjennom Skines Hansen der egentlig. Bør Isa. Ja, det en flott passning til Reiten som kan spille gjennom Carlsen Utland. Herlig gjort til Ingrid Movold. Og så går innlegget nesten I mål fra venstrebekken til Norge. Pleier å spille på høyrebekken Ingrid Movold. Men her I sin landskamp nummer 70 så hun på venstre kanten. Jeg slo et veldig godt innlegg I forkant av 2-0-skåringen til Carlsen Utland. Men her ikke venstrefoten like... Like precis, det var likevel nærme da. Du kan kalle det en halvsjanse for det. Selv om jeg ganske sikker på at det var forsøkt som et innlegg. Det så mistenkelig sånn ut. Det Noriland skal spille seg ut helt bakfra. Så begynner Sørstadingen der. Fint gjort. Skines Hansen. Mot Sævik. Sørstadingen vil ha alternativer som kommer imot. Vil bør I seg I stedet for. Presser her Furness og Noriland. Litt stykke inn på Norges pannhalvdel, men det blir også store rom. Da det Månum som prøver å tre gjennom Sævik og Skines Hansen. Så får hun frisparket der nede Furness. Så det muligens ut som en sklei, mer enn hun ble tatt. Men I det vi har passert 20 minutter, skal vi se om det var riktig. Får en liten kakke og mister kanskje litt balansen, men det noen tvil om at hun skrir til slutt her. Hekta vel foten også litt nede I kunstgresset der, Rachel Furness. Frisparket tatt og allerede vunnet tilbake av Norge. Så vi litt heldige, den går helt over til Reiten. Så kommer Movold igjen. Har veldig god plass. Og Graham Hansen med seg, kan utfordre Newborough. Og tvinger fram et hjørnespark for Norge, og da går Caroline Graham Hansen ut for å ta det. Har vært mye involvert offensivt, Ingrid Movold for Norge så langt. Ja, mye har skjedd egentlig på begge sidene, begge bekkene våre, som har vært aktive I det offensivt spillet. Tatt fort til Reiten, og så kommer innlegget. Og det en god redning det, av Rebecca Flaherty. Når headingen kommer fra Frida Månum.
som skåret I Bergen mot England og som skåret mot Færøyene. Ja, Gurreiten som slår et godt innlegg. Det var en kort variant. Og får ikke nok kommer ikke nok til siden rett og slett. Den for mye rett på. Og da blir det en grei oppgave for keeper. Så det folkeansamling inne på første stolpe. Ikke lett for Flaherty å komme ut dit. Gjør et forsøk, og så det en av de grønne spillerne som heter den videre. Her Furness, som har gjort mål mot Norge tidligere I denne kampen hvor Nordirland vant. Men Graham Hansen overtar til Vilde Bø Risa. Han går på skuddet. Rett I midtstopper Nielsen. Her kommer McFadden. Og Furness oppover mot McInnes, men Skinnes Hansen har god kontroll på den enskilde spissen til Nordirland. Det Reiten som langt ned og henter. Til Utland. Prøver å trene over Reiten, men blir litt midt I mellom. Hadde også med seg Movold. Stadig vekker mulige overtalsmuligheter ute på kantene, de norske spillerne. Men det Sørstad Engen rydder fint opp. Det Graham Hansen mot Savic. Barcelona og PSG stoppes av Vance fra Glentoran I Belfast. Så det feilkast, mener den tyrkiske dommeren her. Han sender Skinnes Hansen. Som holdes litt av Mjelde. Ikke noe frispark. Månum her nå. Til Utland. Kan spille opp Reiten. Her kommer Movold igjen. Her Reiten. Som aldri kommer til skudd. Graham Hansen nydelig gjennom til Savic. Helt over til Ingrid Movold som kan gå på skuddet. Og så går den via en motstander. Og det hjørnespark. Men ikke langt unna sitt fjerde landslagsmål der. Ingrid Movold. Se hvor mye rom hun har. Ja, jeg blir stående helt alene på motsatt bekk, men det flotte detaljer I forkant. Og en liten touch der, som gjør at den akkurat smyger seg på utsiden. Stor mulighet der for Movold. Hjemmesparket fra Reiten. Har Graham Hansen I støtte, blir slått inn I stedet for, og så kommer stussen, det bra. Den aldri noen norsk spiller som kommer inn på den. Her Movold. Skinnes Hansen. Vil nå holde de to LSK-spillerne. I tredje gjennom fra Reiten til Graham Hansen, som kan gå forbi Wade, men klarer ikke det. Godt forsvarsspill av Lauren Wade. Så de gode heldige her I Nordirland, men det bra av Syrstad-Engen, som står høyt I banen. Blir tatt. Får ikke noe frispark. Fordel Norge. Men så ser hun den andre tyrkiske dommeren, og blåser her til slutt. Men sånn som kampbildet har blitt, så det jo helt greit at Syrstad-Engen kommer opp som en ekstra midtbanespiller. Ja, ja, hun veldig god I den fasen og vært det som midtbanespiller også, det å drive litt fremover med ballen. Så ser jeg klart frispark, og så var det en lang fordel som dommeren avventet og så. Jeg synes det var greit allikevel at det ble trukket tilbake, den var såpass klar. De trenger å gjøre noe sånn her totalt taktiske endringer på benken enda, I hvert fall. Nei, har veldig god kontroll på det her nå etter at Nordirland yppet seg litt I starten. Her det Mjelde. Nordirland som prøver å finne Graham Hansen. Møttes jo også I forrige kvalifisering. Norge 4-1 I Fredrikstad og 3-0 på bortebane. 6-0 da I den første kampen I EM-pulja. Norge
Wales, Nordirland, Færøyene og Hviterussland Norges motstandere. Wales det beste laget I den gruppa, bortsett fra Norge da. Wales borte I neste kamp I midten av april. Det blir nok den tøffeste utfordringen I denne gruppa for Martin Sjøgren og hans mannskap. Ja, det blir det, og det så skal dette nordiske laget også møte Wales hjemme da. Det klart at med en kamp mindre spilt tittel så kan det at det tetter seg litt til mellom de to, så akkurat styrkeforholdet mellom Wales og Nordirland tror jeg kan være, og det så vi jo I forrige kamp de spilte sammen, så ble det 2-2. Ja, det var et veldig bra resultat for Nordirland. Wales som I nærheten av topp 30 på FIFA-rankingen. Det gjelder bare med å ta initiativet her. Det nesten straffet her tidlig I kampen mot McInnes, men rettet opp med farta si. Det var en rufsete åpning, men nå går alt som eget bedre. Og så stikker Movall. Kan Reiten spille igjennom? Så blir det litt for upresist, og Ashley Hutton kommer ut og feier den unna. Tidlig julestemning I Stavanger. 2-0 til Norge. I det Graham Hansen kommer seg ned og får lagt inn også. Og så kan avslutningen komme, men utenfor. Fra Movall, som framstår som en av de største offensive truslene Norge har I dag. Jeg blir stående helt alene, og det en stor mulighet. Det, og den viser jo at det ikke en notorisk avslutter og målskårer. Den bør vi jo få litt mer ut av. Den skal kontrollert egentlig bare settes opp I hjørnet I stedet for å gå for kraft. Den sklir av utover. Ja, selv om han back, så bør man få til en bedre avslutning der. Som regel på trening så står, om man skal ha litt avslutningstrening, så kaster forsvarsspillerne seg med der også. Så det ikke det at de ikke øver de heller. Det har vært nær scoring begge sidebekkene til Norge I dag, Skinnes Hansen og Movall. Og publikum har våknet litt mer også. Det vi nærmer oss halvtimen I Stavanger. 2-0 og to scoringer av Karlsing Utland. Her Syrstad-Engen helt over mot Skinnes Hansen. Det en strålende passning. Kan spille gjennom Sævik, eller utfordre selv mot Vance. Og holder den I spill. Innlegget bra, og så det Guro Reiten som prøver seg med det hun gjorde mot Hviterussland. Og så det Sævik som kommer inn og avslutter. En kanonade mot Flaherty her nå, som gjør en god jobb. Det Skinnes Hansen som gjør et veldig godt innlegg. Hun chipper det på bakre, fra bekk til bekk. Og igjen så viser Ingrid Movall at det ikke en voldsom avslutter. Men det jo en god prestasjon da. Til slutt Flaherty som kommer ut. Så det Graham Hansen som utfordrer igjen. Innlegget treffer ikke Movall denne gangen. Det ikke så langt unna heller. Her kommer McCarron for Nordirland. Det blir litt spett framover. God returløp av Norge. McInnes trekker ut på kanten. Og så det Movall som inne og akkurat får hodet på den. Bra forsvarsspill. Ja, det bra Movall. En veldig god start da, som vi så der på grafikken I det tredje minutt. Fikk Karlsing Utland lov til å stå omtrent helt alene. Men før det så yppet Nordirland seg, også I minutten etter det. Og nå det god kontroll, og her det Reiten og Graham Hansen som sammen spiller seg gjennom. Bra der av Graham Hansen, så som vi kunne miste den, og så kommer avslutningen også. Men ikke helt I stil med resten av denne kvalifiseringen, hvor hun har 8 mål på de 3 første kampene. Barcelona-profilen vår. 2 hat-trick. Ja, virkelig blomstret I den nye rollen som hun egentlig fikk underveis I VM I sommer, hvor hun ble flyttet inn sentralt som offensiv midtbanespilleren. Der får hun en mye friere rolle, hvor hun kan flytte seg litt der hvor ballen og droppe litt ut på siden og være litt mer bruke
Bruker det han god på. Den Ubra blir vinket av her. Men hens. Masse rom å gå på her for Mjelde. Reiten som trekker ned. Sævik over på venstre kant nå. Har fått litt beskjed disse to om at de kan veksle litt plasser. Det bør Isa, så stikker Reiten nå. Han klarer å få tak I den. Går via Nelson. Ut til hjørnespark. Kan jo bare bli der ute Reiten. Ta den. Norske spiller inne foran keeper, så starter de inn her fra straffemerket. Flaherty får den greit unna til Hutton. Der bare Synne Skinnes Hansen. Lempes opp mot Utland, som vinner en. Får nesten den ut til Graham Hansen. Her kommer Furness. To spillere foran seg. Det mange norske spillere på riktig side av ballen. Vent den Vilde Bø Risa. Som finner midtbanekollega Frida Månum. Landsball. Risa ikke helt enig. Diskuterer litt der med Rachel Furness. Som leid ut fra Reading. Og hun da spiller sammen med Karlsson Utland og Leine. Kristine Leine som på benken for Norge I dag. Der finner vi også Vilde Hasund og Elisabeth Terland. Gjennomsvis Lyn og Klepp. Det bør jo være muligheter her å kunne gi noen spillere sjansen hvis kanskje man får en scoring til. Og leder 3-0 og gi noen nye spillere sjansen som ikke har fått så mange minutter I 2019. I det Sævik vinner den for Norge slår den bort med en gang. Til McCarron som kan utfordre. Kommer vekken Newbura. Ganske ledig over på motsatt kant til Furness. Presses av McInnes. Han løser det fint. McInnes bare trekker seg unna. Det var jo den forrige kampen, bortekampen mot Færøyene, hvor de vant 13-0. Hvor vi kanskje ventet her på slutten at de skulle gi noen spillere som litt lenger ned på lista av noen minutter, men sånn ble det ikke. Jeg hadde satt flere spennende, altså flere debutanter på benken der også. Nålsund, Nygaard som også på benken I dag, som ikke fikk muligheten, og det var de etablerte som kom inn og skulle endre det. Og så det Norge som kanskje kan få denne 3-0-skåringen, og det Flaherty som først på den. Og Sævik tilbake mot Graham Hansen. Stor sjanse for Graham Hansen og hennes niende mål I denne kvalikken. Og så kommer akkurat Wade på dem. Og nok et hjørnespark for Norge, men Caroline Graham Hansen føler nok at hun burde fått enda mer ut av det. Elsker jo disse posisjonene og så god. Ja, det går fort. Jeg får en kjempemulighet og jo skuffet over den avslutningen. Det ikke en god avslutning. Men bør hun sette kontrollert en side, og da det scoring. Men det går veldig fort fram med Norge når vi først får muligheten, og det bra. Her det Graham Hansen igjen. Får den ballen fra Reiten. Den plukker Ingrid Movold opp. Sævik som nærmeste spiller. Det en god passning. Her kommer Nordirland. 10 minutter igjen til pause I Stavanger. Becken Vance. Nå ser jeg kantspiller Wade.
godt forsvarsspill av Skinnes Hansen her. Så kommer Wade. Med et veldig svagt innlegg. Ikke nærheten av noen lagvinner. Han vinner den tilbake og står høyt her med flere spillere. Kanskje vi kan få den ut av dette. Det innlegget skal Fiskerstrand ha. Og så det også blåst. Kunne vel tenkt seg å spille videre der, Fiskerstrand og Norge. Det kunne de vel godt ha fått lov til. Der hadde Nordirland sendt fram en del spillere. Nå kan de trekke alle bak ballen. Her har vi Kenny Shields, som tidligere blant annet har trent Kilmarnock. Skotske herrelaget som i 2012 kom til Lia Cup-finalen og møtte Celtic. For en gang skyld så vant ikke Celtic en cup-finale i Skottland. Kilmarnock vant 1-0. Et stort øyeblikk i Shields karriere. Men mot Norge så ligger Hans Nordirland under med 2-0. Her det Mjelde. Wall, som ikke finner noen lagvinner i første omgang. Så til Reiten. Savik. Utland inne i 16-meteren. Eneste norske spiller, så kommer Reiten her etter hvert. Den vinner Savik tilbake. Går seg litt fast. Fint lest av Syrsteingen, som ute og bryter foran McInnes. Det Måne. Lille Graham Hansen. Har et så herlig steg og ballbehandling, Caroline Graham Hansen. Hun har et herlig silkemykt første touch. Myke ankler, som jeg ofte snakker om med fotballspillet. De som fleksible ankler, bruker utsiden og innsiden. Det herlig å se på. Gjør at repertoaret hennes blir høyt. Her har Utland, så får lagt igjen til Reiten. Så har Graham Hansen veldig mye plass. Så kommer Mo-Boll igjen. Den har Flaherty fra Sheffield United. Ja, vi så det i stad. Innlegget fra Skinnes Hansen fra motsatt side med høyre. Favorittfoten er henne selvfølgelig. Chippen på bakre. Hadde Mo-Boll klart å gjøre det samme med venstrefoten som er den svake foten hennes der. Så hadde Graham Hansen vært helt alene på bakre stoppe. Så spiller det en rett i beina på Månum. Framme mot Reiten. Viktig det å få ballen kjapt framover når de først vinner den. Og så det Reiten som klinker til i tverleggeren. Og Savik får nesten tak i returen. Ja, hvis Nordirland skal fortsette å gi bort ballen på den måten til Graham Hansen og Reiten, så kommer de til å få sekken full. Foreløpig bare to. For en avslutning fra Guro Reiten. Ja, en suse fra Guro Reiten. Det bare marginer her da. Både for at den går inn og at Karina Savik står og bare plukker ned nedfallsfrukten. Og kan sette den et åpent mål. Skåret borte mot Nordirland Reiten. Centimeter unna her. McInnes som blir stoppet av Frida Månum. Her det null og niks av nordirske spillere. Bør Isak kan spille den framover. Finner Graham Hansen, så kommer Skinnes Hansen. Det et godt forsvarsspill, det. Av Vance. Norge bare fortsetter å kjøre på. Nordirland skaper ingenting nå. Det var farlig fram på de første fem minuttene. Fikk blant annet et par hjørnespark. Kommer Furness. Sørstadengen rydder opp. Til Månum. Og Graham Hansen. Fint til Reiten, og så det gjennom til Utland. Skal den gjøre hat-trick her i første omgang, Utland der. Legger den tilbake, og så det Savik som aldri kom på den. Veldig bra stopperspill av Hatten. Hun kunne jo gått på en avslutning selv litt tidligere der, Karlseng Utland. Ja, hun kunne gått på avslutningen selv, men hun kunne også slått en passing litt før. Da hadde den nådd fram, sannsynligvis. Her det Graham Hansen, som utfordrer og bare glir forbi Wade nok en gang. Blir et hjørnespark. Det har blitt mange av dem nå for Norge. Graham Hansen og Reiten, som har blitt fast eksekutør ute på siden her.
Vindue står lenger ute nå da. Så kommer flagget opp. Offside på Reiten. Hvis det var riktig, så burde hun vel ha hatt muligheter til å være litt mer tålmodig. Det I gang igjen. Det Norges kast. Steingen til Moval. Så det svagt av Moval, men Mono klarer å holde den I det norske laget. Fra Mansen. Utfører Nubra. Har med seg Moval. Som må komme seg ut offside. Men Graham Hansen kan vel ikke gjerne gjøre det selv. Mot Utland. Og Flaherty, 21-åringen, som bare spiller sin andre landskamp. Synes jeg har hatt en god kamp her I Stavanger så langt. Jeg har hatt noen gode inngripner. Så det veldig gøy å egentlig følge med på den trien som Gud Reiten en del av da. Sævik, Reiten og Graham Hansen som hvor fleksible de I de tre rollene sine. De rullerer veldig mye på hvor de står igjen. Plutselig Gud Reiten inn I midten, og så har vi Graham Hansen over på venstre nå. Hun har ikke vært mye der I dag, men de fyller hele tiden posisjonen etter hverandre, og det gjør det veldig uforutsigbare. Ja, her kommer Reiten. Skal gå på skuddet. Ja, spørsmål om det var riktig vurdering. Der Vans veldig tett på. Og så skyttes det fra langt hold. Caroline Graham Hansen. Det får veldig mye rom I farlige posisjoner de norske spillerne utover I denne omgangen. Ja, det litt det som jeg inne på. Jeg synes de flinke, spesielt den trioen offensivt da, med kantene våre og Graham Hansen til å bevege seg. Så synes jeg vi har fått en ny dimensjon etter VM I sommer I forhold til den frispillingen, roen, korte avstanden, når vi ikke har to spisser som ligger lengre unna. Nå har vi på en måte koblet på en offensiv midtbanespiller som blir del av det og kan flytte seg helt inn der blir rom. Det fint gjort av McCarron. Skal de skape noe trøbbel her på slutten av? Skinnes Hansen og Fiskerstrand fikser biffen. Vinner om den. Videre ut til Wade. Som slår inn der mot McInnes, som fikk stå ganske alene. Inn I de siste ordinære spilleminutter I første omgang I Stavanger I denne EM-kvalifiseringskampen. 2-0 til Norge. To mål av Carlsen Utland. Kom ganske tidlig I omgangen begge skåringene. Har hatt en haug av sjanser etter det også. Så lenge det bare 2-0, så kan man jo ikke være helt trygge. Selv om man nå har veldig god kontroll. Liten oppsummering, Kalle. Det der 1,5 minutt igjen. Ja, så vi fikk jo den første skåringen veldig tidlig, som gjorde at skuldrene sank kanskje litt for mye ned. Jeg følte vi slapp oss litt ned allerede da, og så fikk vi en liten periode hvor Nord-Irland faktisk fikk en 4-5 corner ganske tett på. Det litt ekkelt, og så fikk de halvsjanser. Bortsett fra det så har vi hatt fullstendig kontroll I hele kampen, jeg synes vi. Så lenge vi tålmodige og bygger om spillet, Og presise, så skaper vi stort sett sjanser og muligheter nesten hver gang. Så det handler litt om å være enda mer presise og nøyaktig, spesielt I avslutningsøyeblikkene. Hadde vi med bedre avslutninger, så hadde vi hatt en eller to skåringer til. I foreløpet så det 2-0. Det 6-0 da I bortekampen. Legges til minimum 1 minutt I Stavanger. Vi får en mulighet til på tampen her da. Se på rommene som Reiten har å gå I. Movold også. Siden av Newbura. Flagget kommer ikke opp. Og så får hun ikke hjørnesparket der, Movold. Ser vel ikke ut som hun skjønner så veldig mye av den avgjørelsen fra den tyrkiske dommeren. Skal vi se her. Nei, fikk ikke noe frispark heller, men det var vel Movold som var siste spiller på den ballen slik det så ut. Ja, så sa han ok, helt grei avgjørelse. Her
Mari Syrstad Engen som siste spiller som får kjent på ballen her før det pause. Lisa Marie Karlsing Utland i det tredje minutt og i det tolte har gitt Norge en fortjent og fin ledelse mot Nordirland. Men vi forventer vel at det skal komme noen flere skåringer i løpet av andre omgang. Midtstopper vikar Ingrid Syrstad Engen veksler noen ord med Maren Mjelde. Maria Thorisdottir jo skadet, har brukket foten. Ønsker henne god bedring, håper at hun kommer raskt tilbake. Men er ute et par måneder, Chelsea-spilleren. Men de har ikke blitt testet så alt for mye i de bakre rekker der, selv om Nordirland hadde noen muligheter her i løpet av de første minuttene av første omgang. Men etter hvert så har det blitt reneste parademarsjen det her for Norge, og veien videre mot England og EM om to år, den fortsatt i Norges hender. Marin, hvordan du fornøyd med denne omgangen? Jeg fornøyd med at vi leder, skår to mål, men samtidig så føler jeg liksom, vi ikke helt der vi skal være. Så håper jeg at vi har fått trøttnet de ut litt nå, sånn at vi får til å bli litt enda skarpere nå i andre omgang. Lykke til med det. Norge skal altså spille mot Nordirland andre omgang på NRK 2 her i dag. Her på kanalen så skal du straks få nyheter. Ønsker seerne våre på NRK 2 også velkommen hit til Stavanger. Vi midt i en EM-kvalifiseringskamp mellom Norge og Nordirland. Norge, de har hatt mange sjanser, men bare to mål så langt, Christian. Ja, og vi skulle ikke vente lenge før det første målet kom. Det kommer her. Se hvor mye plass Lisa Marie Karlsing Utland har når hun skårer nok en gang i 2019. Ja, Karina Sævik står plutselig helt alene, kommer ned og slår et flott innlegg. Det et svagt nordisk forsvar, men likevel drømmestart for Norge. Og så det mer på venstre kanten. Dette Ingrid Mobol. Og så kommer Karlsing Utland foran motspilleren sin. Og så får hun litt vondt der et eller annet sted. Spiller da med en maske på grunn av et nesebrudd, men viser at hun en goalgetter. Ja, flott. Hun står lurer litt bak ryggen da, og bryter inn foran. Setter hodet eller masken til, og det holder til nok en scoring da. Fantomet foran mål slår til. Skal vi se på denne suseren fra Guro Reiten, en av mange norske sjanser. Det 2-0 over Nordirland i EM-kvalifiseringskampen i Stavanger. Martin Sjögren, 2-0-seger så langt. Hva syns du om det dere har prestert? Ja, men jeg tycker at vi har presterat en ganska bra omgang. Vi har skapat mycket målchanser. Jag tycker vi klarar av att dominera kampen med vårt både angreppsspel men också med igenvinningsspel som jag tycker har varit bra. Vi ska bara se till att vi inte släpper till för mycket fasta situationer. För det känns som att det är det som är Nordirlands möjlighet att komma tillbaka i den här kampen. Så att, klarar vi bara av att hantera det så tror jag vi har stor möjlighet att vinna den här. Ja, stor möjlighet till att vinna, Karl-Erik Torp. Det är väl väldigt vanskligt att vara uenig i det. Ja, så är det ganska vanskligt att vara uenig i analysen till Martin Sjögren, vår dyktiga landslagschef. Han ser egentligen det samma som vi har varit inne på. Det är jag helt enig att i öppet spel så är det ingenting Nordirland har klart att tro oss med, da har vi fullstendig kontroll, men det at hvis det blir litt tilfeldige situasjoner, de fikk noen tilfeldige dødballer, spesielt tidlig i første omgang, og da blir det litt småekkelt, for da havner ballen inne i feltet vårt, og rundt 5 meter, og da kan fort alt skje, og det er det vi må unngå, å få den der dumme, tilfeldige reduseringsmålet her, men ellers så har det vært en god norsk første omgang, og vi har dominert stort sett alt. Kontant åpning på andre omgang av den tyrkiske dommeren. Og man sitter vel med den definitive følelsen at får man 3-0 her, så kan man i hvert fall senke skuldrene. Det jo greit når det fredagskveld etter en hard arbeidsuke.
Nordirland da, de hadde ikke så veldig mye å by på I løpet av første gangen, men viste fram da med noen anledninger tidlig at de kan være en trussel, spesielt da på dødballer som Sjøgren var inne på. Her spiller de seg fint framover med Karen som prøver å trene inn I rommet bak Syrstad-engen. Og så kommer flagget opp. Også lider jo da av at de har Caitlin McGuinness på topp, for hun bare 17 år gammel og spiller sin andre landskamp, mens McGill, som en av de store stjernene I dette laget, hun hjemme, hun syk, og der mister de en målskårer. Og man har merket at det har vært litt tynt fram, og det ikke bare McGuinness sin feil, hun må jo få støtte fra resten av laget, men litt tynt blir det. Ja, et stort tapp for Nordirland at ikke McGill startet kampen. Her kommer Synne Skinnes Hansen som startet kampen veldig bra og lovende. Var nær scoring også, sitt første landslagsmål. Var med ofte framover. Her det Graham Hansen som prøver å komme seg inn bak kapteinen, og så det blåst. Ikke helt enig, det lov. I situasjonen der så blir det stort sett alltid blåst til den som forsvarer, for du må bruke litt armen, du må dra deg litt rundt. Og det ikke veldig klart, men... Sett I situasjonen der så mange ganger, og det blir stort sett alltid blåst. Det vel ingen bytter her heller, så langt. Furness der ute I hvert fall. Tieren. Han har et farlig skudd, så vi skal være forsiktige med å gi henne ballen I nærheten av 16-meteren. I den grad Nordland kommer til å true vår 16-meter noe særlig. Det var veldig lite for Fiskerstrand I det norske målet å gjøre, men Furness har skåret mot Norge før, tilbake I 2011. En av de mest rutinerte spillerne på dette laget, I en tropp hvor det mange unge spillere. 17-18 år gamle, flere av dem, men ikke så mange som spiller fra start I dag. Fiskerstrand som spiller seg ut. Den kommer aldri fram til Reiten, og så kommer skuddet fra langt hold. Kunne blitt farligere det der, men Fiskerstrand har god kontroll på avslutningen fra McFadden, men litt rufsete. En liten oppmuntring her for Kenny Schiel, som har med sønnen sin på benken. Han nemlig assistenttrener Dean. Disse to gutta da, også sønnen som var med å spille for Kilmarnock. I Liga Cup-finalen I 2012, hvor de slo Celtic. Her kommer Lauren Wade. Månum får unna det innlegget til Savik. Han spiller opp Reiten, som ikke kommer seg forbi. Her Syrstad-engen. Det altså så mye rom å gå på for mange av de norske spillerne. Se også her på Savik, som bare får lov til å gå og gå. Månum. Prøver å legge seg ganske kompakt her Nordirland, men de flinke til å finne de farlige rommene. Og her kommer Savik, som gjør det. Innlegget stoppes av Hutton. Novold står høyt I banen. Vinner aldri den. Utland som jager helt inn. Det så man jo I bortekampen, da det ble en 6-0-seier, at det lønte seg, for de ga bort veldig mange enkle baklengsmål. Det kan jo godt hende at hvis de fortsetter med å ville spille seg ut og bli litt mer sliten og ukonsentrert etter hvert, så ligger det en gevinst der for Norge, også I Stavanger. Jeg har helt klart valgt Nordirland en sånn taktikk her om å være ambisiøs I spillestilen sin. Jeg har valgt ganske ung tropp, unge spillere, tenke fremtid I stedet for nåtid. Så starter Skinnes Hansen. Får aldri den fra Månum. Graham Hansen nå. Rom for Movold helt ute på venstre kanten. Se på Graham Hansen som gjør det der så fint. Tilbake til Reiten, og så kommer avslutningen I nærmeste kryss. Og så får man en herlig start.
på andra omgång också. Och det är en glittrande avslutning. Fiskerstrand med pannebomme. Kan roa ned på motsatt sida och Guro Reiten. Hun skårer sitt tredje mål i denne kvalifiseringen og får en gratulasjonsklem fra Maren Melde. Og flere skårer både hjemme og borte mot Nordland. Nordland, se på Graham Hansen her, den store arkitekten. Ja, til rettelegger Graham Hansen, og det jo en veldig flott avslutning av Guro Reiten også. Kan avslutte litt tidlig der i lengste, men litt ut av balanse. Godt gjort at hun får løftet den opp i nærmeste. Det jo et herlig spill da, kombinasjonsspill mellom Reiten og Graham Hansen. Ja, Reiten som også gjorde to mål da vi slo Nord-Irland 4-1 i VM-kvalifiseringen. Det jo andre kvalifisering på rad. Man har dette laget i pulja. Så det Sirstad Engen som nesten gir den bort til McCarron. Norge spiller seg fint ut igjen. Det utland nå. Til Sævik. Den tilbake med mange spillere nå, Nord-Irland. Klarer å spille oss gjennom dem likevel. Graham Hansen som kommer inn og vinner den. Utland vinner foran mål. Så går den via høtten og ut til hjørnespark for Norge. Hvor mye får jeg odds nå på at Nord-Irland vinner? Nei, det både sprengt banken, tror jeg. Så får vi tilskuertallet i Stavanger. 6709 har kommet for å se Caroline Graham Hansen og kompani kjøre over Nord-Irland. Og det nesten dobbelt så mange som var her da vi spilte mot Irland i fjor sommer. Her kommer hjørnesparket. Skal vi få en scoring til da? Her går rett på keeper Flaherty. En kjempesjanse for Månum og Norge. Og det jo selvfølgelig ikke meningen å ta all spenningen ut av denne kampen, men sånn som styrkeforholdet mellom disse to lagene. Her ser vi jo at det bare marginer om å gjøre. Flaherty får akkurat opp armen sin. Ser om det kanskje mer hun som blir truffet. Her kommer hjørnespark igjen. Og så kommer Stussen, og så det midtstopper for dagen. Ingrid Syrstad Engen som legger på til 4-0. Og to raske skåringer som punkterer denne EM-kvalifiseringskampen mot Flaherty og Nord-Irland, Kalle. Ja, nesten reprise av den forrige corneren da. Som var litt for høy nå, var litt lavere da traff hun panneblasken til Syrstad Engen her. Og bare stusser den flott, skal vi se her. Det akkurat samme oppsettet. Godt slått corner av Guro Reiten. Den dupper akkurat over første zonen, og det viktig. Det ikke blir klarert der, og det en flott stuss av Syrstad Engen. De gamle lagvenninnene da, de jubler igjen. Ja, fra LSK, det har de gjort mange ganger før. Men du inne på noe, Kalle. Den corneren, den skreddersydd. Det flagget kommer opp på McInnes der ute. Så veldig, veldig ofte på sånne dødballer og corner, i stedet for å tenke på at man skal slå mot en spiller, så tenker man her at man skal slå inn i et rom, eller over, unngå at det en grønn spiller i dag da, som skal nå den. Hvis ikke, hvis man klarer å slå den et sted hvor de grønne sliter med å nå den, så blir det skummelt. Nord-Irland forbereder et bytte. Skal vi se om det kommer noe mer fra Martin Sjøgren og hans gjeng der nede etter hvert også. Nå som denne kampen i Norges hulehånd, så hadde det vært morsomt hvis man kanskje kunne fått en debutant innpå. Rikke Nygaard, Vilde Hasun, Elisabeth Terland. Her kommer Norge igjen. Prøver å tre gjennom der Sævik til Reiten. Den nesten tilbake PSG-spilleren. Ja, men gjør en såpass god jobb at Risa klarer å plukke opp ballen. Som Martin Sjøgren sa i pausen at de har vært veldig godt fornøyde med gjenvinningsspillet sitt. De har vært bra på det. Ja, nøkkel det mot Nord-Irland som skal spille seg ut. Spiller med høy risiko. Så kommer dette første bytte da til Nord-Irland. Det kapteinen faktisk som skal ut. Kan vi at det en skade inn med Marissa Callaghan. Ut med en veteran på 32 år. Spiller i Durham på andre nivå i England. Tar av seg kapteinspinnet. Og gir det til Callaghan, som 34 år, og så spiller i Cliftonville i hjemlandet. Det også en rutinert spiller som har passert 50 landskamper. Hun skal inn og forsvare seg her mot norsk dødball.
ikke fra Reiten, men fra Graham Hansen. Litt for nære Flaherty. Det var vel nærmest to kjappe og vekk med en det for Nordirland her ute nå, Karl-Erik. Ja, to tette og en badehette, ikke det man sier? Det litt game over for Nordirland, men de prøver. Jeg imponert over hvor ambisiøse de og likevel holder trøkket oppe. Ja, det Bell som utfordrer for kastet. Megan Bell, bare 18 år gammel da. En av de unge som starter denne kampen. Jim Newborough her med kastet 22. Spiller i Charlton, bunnlaget på andre nivå i England. Sørsta Engen topper serien i Tyskland med Wolfsburg. Det ikke mange alternativer her for Newborough. Det norsk ball. Sævik og Graham Hansen. Så stikker Sævik igjen. Fint løp, bra sett. Mange spiller inn i boksen nå. I norske farger. Så kommer den ut til Børisa som skyter. Ja, den går på siden av stolpen det. Det ikke noe dårlig forsøk fra Vilde Børisa. Stående helt alene på 16 meter. Det så mye kraft i angrepet i Norge når Graham Hansen, Sævik og Skinnes Hansen setter fart, så er det, ja, det bra. Ja, da går det i hvert fall for fort for Nordirland. Og den klarer Reiten å holde i spill. Innlegget over Sævik. Børisa som vinner den tilbake, og så er det kjempemulighet for Norge. Og Karlsen Utland som kan gjøre sitt tredje. En bra redning av Flaherty. Vinner den tilbake. Her Sævik. Kan spille Graham Hansen. Og så spinner den utenfor. Går via en motstander. Og spinner både her og der nå for Nordirland. Nå blir de virkelig kjørt. Ja, ikke snakk om at man skal slippe gassen av pedalen her. Ville Børisa som... Hva sa du nå? Slippe gassen av pedalen, ikke det man pleier å si? Han gjør det nå i hvert fall. Ja, det viktig det. Men vi jo inspirert da. Har vi noen store seier før? Ja, blant annet 13-0 da, bort mot Færøyene. Det blir ikke det i dag altså. Men her kommer Reiten. Som gjør det der så fint. Og så det innlegget som går via en motstander ut til nok et hjørnespark. Nei, det var jo som du sier mot Færøyene der, hvor... Hvor det ble 5-6-7-8-0, men likevel man fossa på videre, og det var ikke snakk om å slippe foten av gasspedalen. Det bra. Kom igjen og sparke. Hardt ut. Ja, nok en corner for Caroline Graham Hansen. På virkelig god dødballtrening nå, Norge. Skåret på corner tidligere omgangen. Så skåringstrening har vi i hvert fall fått den kvalikken der, og så har vi vært inne på det tidligere, Kristian, at vi må opp og vi må møte bedre motstand for å få Bryna skikkelig, spesielt i det grunnspillet vårt, blir det viktig. Samme variant. Ja, det vel nok et hjørnespark. Det her centimeter unna at Norge går opp i en 5-0-ledelse. Ja, det Vance som heldig her, som ikke setter den i et mål. Graham Hansen fortsetter, pøser den innover. Og Nordirland spiller seg inn i problemer. Her Sævik. Det blir ikke spesielt vellykket det vi passerer teamen i Stavanger i denne EM-kvalifiseringskampen. 4-0 til Norge over Nordirland. To kjappe skåringer i andre omgang. Og Nordirland gir bort ballen.
Lisa Marie Karlsen Utland, Guro Reiten og Ingrid Syrstad Ingen. Og så vi kvinner, det. Jeg får lirka den fremover mot Utland. Men Høtten overtar. Spiller opp mot innbitter Callaghan. Jages. Ja, Vilde Bø Risa. Og her det bare å stå høyt for Norge. Og den ballen i spill. Jubro som vinner den til den nyankomne kaptein. Som også var kaptein før. Rett i beina til Skinnes Hansen. Han vunnet tilbake. Kan han stykke på utsiden av Sævik. Grahamansen. Så han bare raser forbi. Kan hun gjøre det selv? Ja, prøver vel på det. Reiten kommer inn på bakerste stolpe. Men nå det lekestue ute på her, rett og slett. Og vinner ballen tilbake nok en gang. Gjenvinning var nøkkelord for Sjøgren. Her kommer Utland. Og der står Nelson. Og lirker den opp til Wade. Så har den vært ute, og norsk ball. Ja, nei, nå ser det mye ut på her, og det litt sånn... litt åpent hus. Vi skal se at det blir noen bytter også, men det noen store, store muligheter i Norge, og det egentlig litt sånn valget til slutt der. Litt, jeg tror Graham Hansen der har lyst på den scoringen selv. Kanskje ikke Utland og Guro Reiten var ledige, men man går litt for den avslutningen selv, og det jo greit da, når man har stått for mye i dag. Spiller seg enkelt ut her fra Syrstad-Engen. Utland mot Reiten. Har med seg Movold. Så blir det upresist mot Monum. Furness for Nordirland. Det en god passning mot Caitlin McInnes. Kommer de her etter hvert Nordirland med noen spillere. Syrstad-Engen. Går fint av McInnes. To norske bytter nå hvert øyeblikk. Så Elise Torsnes i bildet. Blant de to. Det var vel også Amalie Eikeland som var der nede. Gjorde seg klar. I det Norge kommer igjen. Til Reiten. Og til Sævik. Som legger igjen til Reiten. Og så blir det litt DAF-avslutning fra Chelsea-spilleren. Skinnes Hansen, som vel akkurat klarer å holde den i spill. Nei, det gjør ikke det. Flagget kommer opp. Motspill fra Flaherty. Nå skal vi få disse byttene. Da det jo ett bytte igjen, og da... Og det vil være mulig å gi en debutant en A-lagskamp her etter hvert. Ja, vi så jo det samme mot Færøyden da. På sluttet av kampen hvor vi ledet over to siffra, så var det fortsatt de vante... standardbyttene på mange måter Sjøgren valgte å gjøre. Ja, blant dem Torsnes. Her kommer Graham Hansen. Leter etter skuddmuligheten. Overmakten blir for stor her etter hvert. Kjører en liten rondo der Nordirland. Nå synes jeg vi går litt inn i den fella hvor det er... Nordirland faller litt fra hverandre, altså de faller fra hverandre, og så begynner rommet og muligheten å bli så store at vi begynner å gjøre litt dårlig valg utifra hva som er fornuftig. Vi begynner å liksom drifte litt på egen hånd og har lyst til å leke oss litt mer, og det naturlig, det skjer ofte i kampen som er avgjort, og det blir et sånt kampbilde, men likevel så skal jeg ønske at vi klarer å gjøre tingene skikkelig, for da, det er det vi må øve på. Det er ikke sånn det kommer til å se ut når motstanden blir tøff. Det skal jo bli en utfordring for Norges fotballforbund å skaffe gode motstandere gjennom 2020.
fram mot EM sommaren 2021 jobbes med det og flere gode nasjoner har meldt sin interesse for å møte Norge. Så vi ser hvem de plukker opp til slutt da. Og her vinner vi ballen tilbake, litt heldig Graham Hansen. Og legger den igjen til Bø Risa som skyter. Og Flaherty som har ganske god kontroll på den, blir litt for nær keeper den avslutningen. Det en nordlandskast. Og da skal vi ha bytte. Ja, det spilleren som gjorde de to første målene for Norge. Som går av banen. Lisa Marie Karlseng Utland, 19 landslagsmål nå. Og avsluttet landslagsåret 2019 med mål. Og har gjort 9 mål i år. Hennes mest produktive år på landslaget. Og inn her med en skikkelig veteran. Elise Torsnes kommer inn til sin landskamp nummer 121. Og Amalie Vevle Eikeland til sin landskamp nummer 12. Så vi ser hvilke konsekvenser det får. Her kommer Vilde Bø Risa. Skal han legge på til 5? Nei, det ikke langt unna det. Men Flaherty ganske kjapt nede. Ja, Flaherty har vært... Tross 4-0 i sekken så har hun kanskje vært Nordlands beste spiller. Genial passning av Eikeland som nettopp har kommet inn. Heldig med touchen her da, Bø Risa. Blir såpass lang at hun glir forbi. Prøver bare å legge tilbake i det hjørnet hun kom fra. Hun får ikke nok kraft i den da. Nå spørs det om ikke Flaherty må i aksjon igjen ganske snart. Her kommer Norge. Litt dårlig passning mot Graham Hansen. Så er det dommeren som vi spiller vegg med. Furness. Så er det Callaghan som slår den oppover mot McInnes, men der Skinnes Hansen. Det vi passerer halvspilt. Andre omgang. 4-0 til Norge over Nordirland. Nå har vel Norge gjort 30 mål i denne kvaliken. Har sluppet inn 1, og det spilt 4 kamper. Det forteller en del om denne gruppa. Er det bare Wales man ikke har møtt. Det neste kamp i midten av april borte mot Wales. Det blir en tøffere test enn Nordirland. Graham Hansen lirker den videre. Her det rom for Skinnes Hansen. Litt svag passning fra Eikeland. Hansen til Hansen. Eikeland kunne tredd gjennom Graham Hansen der. Ja, litt dribleshow av Skinnes Hansen. Innlegget da. Nå finner bare Megan Bell. Hun spiller grønt og hvitt. Første hengen. Og så kan den spilles gjennom mot Graham Hansen. Blir litt upresist her fra Reiten. Torsnes står høyt og vinner den til Ingrid Movold. Da det Graham Hansen som går på skutt, og så bare feier hun 5-0. Og så får hun skåringen sin. Norges nummer 10 og toppskårer i denne EM-kvalifiseringen. Nå har hun 9 mål på 4 kamper. Den måtte vel nesten komme. Ja, vi har jo egentlig bare ventet på det. Hun har hatt sine muligheter, Karine Graham Hansen. At hun ikke skulle få til slutt, det var nesten utenkelig. Det jo veldig passivt, det litt sånn rart hvor mye tid man får. Jeg tror norske spillerne også litt sånn forundret over det. Plutselig ved stående, kan snu opp. Det jo en fantastisk god avslutning da. Det bra trøkk i den. Finner åpningen i nærmeste. Det godt gjort. Og da står hun med 36 landslagsmål, Caroline Graham Hansen. Da hun bare 2 bak Ada Stålsmo Hegerberg. Spørsmålet om hun har så veldig mye mot å gå forbi Lyon-spilleren som foreløpig da ikke tilbake på det norske landslaget. Får vi se hvordan den saken ender. Hun gjorde 3 mål i bortekampen mot Nordirland. Har 20 minutter på seg
plutselig tillegg og gjøre flere. Så gir de den bort, nesten så Torsnes kan få med den. Blir taklet litt stygt der av Høtten faktisk. Kjennes Hansen som vinner den for Norge. Til Vilde Bø Risa. Og Graham Hansen, hun vil ha mer. Hun søker ballen. Her kommer Reiten. Kan spille gjennom Torsnes. Som går på skudd. Bra forsvarsspill av Newbura. Bra gjort igjen. Lemper Charlton-spilleren den fremover mot Bell. Og Cecilie Fiskersand, hun løper bakover. Trenger vel å løpe litt for å holde varmen, for hun har ikke hatt mye ballkontakt I løpet av andre omgang. Så blir Ingrid Movall liggende der nede. Fornes bare spiller videre. Det en god passning. Så må Fiskersand ut og lese den. Solid keeperspill. Movall opp igjen. Litt utenfor bildet. Ja, fikk seg trøkk der på Vold. Jeg synes at det frispark der også var oppe og løper nå. Så det Torsnes som stikker I midten. Får ikke den ballen fra Graham Hansen. Han trer den videre til Eikeland. Torsnes kommer imot. Det bra av Elise Torsnes. Og så det avslutningen som hard og brukbar. Men Flaherty. Som jeg ikke kan se har noen særlige kandidater når det gjelder prisen som Nordirlands beste spiller. Nei. Barter opp med nok en god redning. Ja, men det en genial touch her. Første touchet til Torsnes. Og hamrer til da. Den jo rundt gode områder til en keeper da. Så den klarer kjapt å få ut. Men du skal ha hendene ut her. Det en god redning av Flaherty. Uten tvil Nordirlands beste spiller I dag. Og beste keeper. I hvert fall det. Ja, og vi så hva de hadde I mål forrige gang vi møtte dem. Så ja. Ikke noen tvil om at denne keeperen bedre. Da var det seks baklengs, så den ene tabben etter den andre. Her kommer hjørnesparket fra Reiten utover skrudd nå. Men igjen. Veldig mange spillere på første stolpe. Kommer noen imot. Med denne varianten. Graham Hansen som mister den. Holder litt igjen. Og Norge vinner ballen tilbake nok en gang ved kaptein Maren Mjelde. Feiret pushdagen sin da, sammen med resten av laget på onsdag. Spiller I kveld sin landskap nummer 146. Ligger på en sjuende plass på adelskalenderen. Har mange gode år foran seg. Her Ingrid Movall, som spiller gjennom til Elise Torsnes. Reiten på veien I midten. Torsnes mot Eikeland. Og så blir det hjørnespark for Norge nok en gang. Det har vært en heftig kveld for midtstopper Høtten. Og Nelson. Opp mot 7000 tilskuere. En kald novemberkveld I Stavanger. Til hjørnesparket. Keeper blir stående. Manum kommer ikke høyt nok på den. Nordirland skal spille seg ut. Klarer det bra. Den passningen der risikabel, for den vinnes av Norge. Her det kjempemulighet. Torsnes som har med seg Graham Hansen. Og det en dårlig passning fra Lise Torsnes. Mange grønt tilbake nå. Og så den oppover mot hånda. Ikke noe straffespark, sier en godt plassert dommer. Pause der, Reiten. Var misfornøyd med egen forsøk. Så kanskje løpende.
Det det vi skal få et bytte her, og vi skal ha en debutant innen hvert øyeblikk, sies det. Reiten i gang igjen. Månum og Syrstad-Engen. Var 2-0 ved pause. To raske skåringer rett etter pause. Og da Karoline Graham Hansen, som foreløpig siste norske målskårer. Fornes klarer å komme seg forbi Bør Issa. Den leser Skinnes Hansen. Da må vi komme på en overgang. Torsnes, Graham Hansen stikker. Da det flere som gjør også. Mange alternativer. Kommer Eikeland. Innlegget mot Torsnes, som må da klare å styre inn 6-0 og bommer fra 2 meter. Den skal sitte i nota, Elise Torsnes, med all din rutine. Ja. Smått utrolig at det ikke står 6-0 til Norge rett før dette byttet. Ut med 17 år gamle Caitlin McInnes fra seriemesterne Linfield. Og inn med Emma McMaster her mot slutten. Og her da, så ser vi at Vilde Bør Issa, den småjogger av banen for siste gang i kveld. Og inn med Rikke Bogetveit Nygaard fra Arna-Bjørnar. Kommer inn med et stort glis og får sin første landskamp. Skal vi snakke litt mer om henne hvert øyeblikk? For hva er det hun kan bidra med? Karl-Erik Torp har full kontroll på unge Nygaard. Ja, Arna-Bjørnar-spilleren som har vært... Et veldig aktivum i år, en energifull spiller, god begge veier, men kvikk fotrapp. Så det var en bergenser ut og en bergenser inn. Ja. Det var derfor at de smilte litt ekstra der. Kjenner hverandre godt, men jeg får sjansen da. Torsnes får så god tid, tenker seg om, og det ikke alltid det beste for en spiss. Men den skal hun sette, og det vet hun så godt selv. Men gøy. Gøy at vi får en debutant. Det liker vi. To rutinerte spillere har kommet inn, og tredje bytte ble Rikke Nygaard. Ja, hvis man ikke kan gi nye spillere sjansen når man leder 5-0 mot Nord-Irland og har et kvarter igjen, så får man vel kanskje aldri den muligheten. Rikke Nygaard med nummer 22 sentral på midtbanen for Norge. Skal vi se om hun kan få litt ballkontakt her. Arna Bjørnar spiller den. Som ser ut til å ville involvere seg, peker og vil ha ballen i beina. Førne som snapper det, tier foran tier, Graham Hansen. Og Nygaard ser vi det som du snakket om, Karl-Erik. Vi ser allerede en kvikk, fantastisk fotrappspiller. Har litt å gå på sluttproduktet når hun kommer høyt opp i banen, men her gjør hun det veldig bra. Spiller opp Graham Hansen. Ja, og Movall har kjemperom, og så er det Newborough som får en lang tå på den. Syrstad-Engen, som viser at hun liker seg lenge fremover i banen. Noen fine detaljer. Finner André Torsnes. Enveiskjøring omtrent hele denne andre omgangen. Snart inne i de 10 siste ordinære spilleminuttene. Ikke noe stort behov for å legge til noe særlig heller. Det har skjedd så mye, vært et par bytter. Her kommer Reiten. Her er det enorme rom for Norge. Graham Hansen, går på skuddet.
kommer tett oppi der midtstopper Nelson. Så det Nygaard. Reikeland. Helt tilbake til Mjelde. Og Syrstad-Hengen har ikke blitt satt på så veldig mange prøver I dag som ganske fersk midtstopper. Nei, hun har ikke det, men jeg synes de få gangene har vært antydning til bevegelser og liksom utfordrende situasjoner for henne. Så har hun løst det veldig bra og lest spillet tidlig nok og vært god I duellspillet I få gangene. Men det vanskelig å på en måte dømme henne og si at hun kan være et alternativ mot god motstand. Men jeg hinter jo til at jeg føler at absolutt at hun kan håndtere det. Men så hun jo fortsatt selvfølgelig bedre litt fram I banen. Thoresdottir ute et par måneder da. Kanskje hun kan rekke den Wales-kampen, som vel 14. April. Her kommer Norge, som fortsatt kjører på. Det et godt innlegg, men over Torsnes. Nordrønne skal gjøre et bytte her snart. Så ser vi Syrstad-Hengen som jobber bra for å vinne den tilbake. Han klarer det ikke mot McCarron. Det Callaghan som kom inn tidligere omgangen. Den har Mjelde full kontroll på. På Nygaard. Han kan gjøre det fremover I banen. Pekker det trygge. Spiller den på Syrstad-Hengen. Velger Eiten. Igjen enorme rom for Mo Boll å gå på. Så kan bli med videre I dette angrepet. Herlig satt opp. Grav Hansen mot Reiten. Godt lest av Høtten. Også da. Ja, holder den I spill, og så har den vært utover dødlinja. Markerer assistentdommeren. Du snakket om Graham Hansen her tidligere, Karl-Erik, at du mener at hun har kommet mer I sin rett nå etter EM. Nei, VM. Etter VM I sommer så synes jeg hun startet jo som den rene kanten, hvor hun har blitt liggende, startet ute og på en måte dratt seg inn I banen. Og ofte har han et feilvendt, synes jeg, og spilt på seg en del brudd og ikke funnet helt sin rolle, men det synes jeg de løste fantastisk bra I VM når de begynte å bruke henne med den frie rollen inne sentralt, hvor hun kunne bevege seg litt mer fritt, droppe ned, droppe ut, og da har hun havnet mye mer rettvendt, og så har hun vært med å bidra mye mer I det oppbyggende norske spillet. Jeg føler at det har gjort at det norske spillet har blitt mye mer stabilt og trygt, at man har hatt flere alternativer I det oppbyggende spillet, og det viktig. Har gjort ett mål I dag. Det fortsatt tid til flere for EMs toppskårer, EM-kvalifiseringens toppskårer. Her kommer Nordirland, ikke noen frispark. Sender tre spillere her foran ballfører, og så kommer flagget opp og markert for offside. Det har ikke dommeren sett før nå. Det var innbytteren Samantha Kelly. Litt for ivrig, skal vi se her. Det spørsmål. Ja, jeg satt med følelsen I det. Vi så det live også. Den tror jeg ikke var offside, men det jo liksom typisk at den ene gangen de faktisk kan komme til en situasjon, så har de marginene mot seg. Den har jo gjennom store deler av kampen, hvis vi ser bortifra de fem første minuttene, vært et lag som man skjønner godt ligger nede på en 56. Plass på FIFA-rankingen, delt med Panama. Ja, og så tror jeg det har litt med en ambisjøs måte å spille på som ikke de tjent med I forhold til å ta poeng sånn på det korte løpet, men jeg synes de har
Jag följer vi Norge har spelat jämnare mot mot nationer som jag egentligen syns har mindre kvalitet. Jag syns det är lite kvalitet centralt I banan här. Jag syns kanske nummer 7 McCarron har varit bäst utspelaren dem som har lite att bidra med. De mangler en spiss som skårer lite mål. Så det klart att det är det som är största skillnaden idag att de har fryktligt lite att komma med när de passerar I mittbanan men ja nej de har en lång väg att gå för att vara på för ordentligt oss motstånd. Spiller bara sin 7:e landskamp I 2019 med 3 seire, 1 uavgjort och 2 tap men seierne har kommit mot meget svagt motstånd. Och här ger de bort ballen billigt till Graham Hansen och då är det full spiker mot målet. Ska den gå själv? Det kan hon utmärkt gott göra. Graham Hansen och så blir den tacklet där I sista ögonblick. Ett gott försvarsspel det. Av Ashley Hutton I sin landskamp nummer 101 visar fram sort tilltrengt rutine. Strålende tackling faktiskt. Ja, fantastisk nesten, fasit på försvarsspel. Om man hamnar en mot en är en vanskelig situation mot en av världens bästa spelare I den situationen. Nu kommer hjørnesparket fra Graham Hansen. Den skal keeper få I hvert fall en hånd på. Eikeland tilbake igjen, og så det midtstopper Nelson som får den unna. Og fortsatt med og oppbildner resten av laget til innsats de siste minuttene. Så det en kjempemulighet for Norge som kommer uten at vi kan alt for mye for det. Hjørnespark jo godt, og Nelson setter nesten den I egen kasse. Og Nygaard som har kjempemulighet til å få den I mål I landslagsdebuten. Han var litt heldig der som fikk et nytt hjørnespark. Og her kommer kaptein Mjelde som fra et par meter tangerer Torsnes. Og bommer på en stor mulighet med hodet. Ja, jeg fikk ikke like god tid til å tenke seg om. Plutselig hun drar seg litt fri der. Hun står veldig alene da, og skal hedde den ned, og det egentlig riktig. Ikke nok panne bak den. En stor mulighet for Mjelde. Skåres litt anslagsmål nummer 20, men her må hun forsvare seg sammen med Movall. Ja, Movall gjør den her veldig bra. Får den unna foran Megan Bell. Det lukter litt offside I denne situasjonen her. Siden det var en feilaktig avgjørelse I sted, så får det gå. Det sånn det funker. Nore lander et sjeldent angrep I Stavanger her I andre omgang. Inn I de siste minuttene. Får bare kaste. Tatt raskt fra Hubera. Klarte ikke å sette kursen innover mot mål der, Kelly. McCarron, som du skrøyte her litt tidligere. Vært blant de beste utspillerne for Nord-Irland. Spiller I Linfield da, seriemesterne. Det en serie som ble avsluttet I slutten av september, Nord-Irland. I den serien så det bare 7 lag. Får vel ikke all verdens ut av det her heller. Eller klarer Movall. Klarer I hvert fall I fellesskap å få den unna Norge. Det gjort av Måne. Ja, det en nydelig passning til Torsnes. Som kan spille opp reiten, og så tuppes den gjennom til Graham Hansen. Skal vi få 6-0 på slutten? Eikeland der inne. Skal Graham Hansen gjøre det selv? Videre til Eikeland, som må ikke score da. For en mulighet for Amalie Vevle Eikeland. Som gjorde 2 mål borte mot Nord-Irland, men klarer ikke å overliste Flaherty. Se hvor god tid hun får her. Ja, får kjempegod tid, godt satt opp, men bruker litt lang tid. Så prøver faktisk bort litt chip der, I det hun blir litt presset, men det igjen, jeg tenkte på det litt I sted også, jeg synes det litt sånn, for å pirke litt på den prestasjonen utover andre veien, vi har jo hatt full kontroll, og dette har vært en godt gjennomført kamp, men likevel så har vi hatt nok av disse mulighetene vi så akkurat, og vi bør få mer ut av, vi bør være såpass gode og presise, og holde den koken litt videre innover.
Det en ferdighet det også. Ja, det alltid noe å sette fingeren på, selv om man vinner 5-0 og tar nok en seier I EM-kvalifiseringen. Ser vi da at det legges til minimum 3 minutter I Stavanger, den siste landskampen I år. Av 17, en uavgjort og 4 tap og 11 seire før dette. Da skal du, Karl-Erik, få lov til å gå ned til Karina. Skal vi se hva som kommer av reaksjoner nede fra studio her etter hvert. En liten sånn labyrint her på stadion I Stavanger for å komme seg ned. Vi får se om du klarer det før sendingen over. God tur. Og Månum som vinner til Torsnes og Nygaard. Passning av Skinnes Hansen. Nygaard til Reiten. Torsnes ledig på kant. Har Moboll utenfor seg snart. Da kommer den. To LSK-spillerne. Innlegget fra Moboll brukbart. Tilbake til Norges venstre bekk. Så Graham Hansen som stikker, og det fint gjort. Og så skal hun sette den I mål, og det gjør hun også. Den for hard. For Becca Flaherty, og så ser det ut til å bli 6-0 til Norge over Nordirland, også på hjemmebane. Identisk resultat med den første kampen I denne kvalifiseringen. Og Caroline Graham Hansen gjør sitt 10. mål I kvalifiseringen til EM I England I 2021. Dette nydelig! Herlig passning fra Reiten, så godt vekta! Og så det for hardt. Og Graham Hansen med sitt landslagsmål, nummer 37. Og det blir en veldig hyggelig kveld for hjemmepublikum I Stavanger. Ikke fullt så hyggelig for Nordirland som skal dra tilbake. Tidlig I morgen får seg en skikkelig smell her etter at de vartet opp med et veldig godt resultat borte mot Wales. I forrige kvalifiseringskamp da ble det nemlig 2-2. Men mot Norge I Stavanger, foran nesten 7000 tilskuere, så får de juling. Kanskje vi skal få 7 også. Kommer Norge igjen. Torsnes med nummer 7, da det passer bra. Og norske laget styrter fremover med mange spillere fortsatt. Månum. Reiten, som bommer med den passningen. Og Skinnes Hansen. Til Nygaard etter hvert. Klarer ikke å krone landslagsdebuten med scoring, men har I hvert fall fått sine første minutter på A-landslaget. Har jo vært inventar på aldersbestemte landslag, Rikke Bogetveit Nygaard. Det blir spilt et par sekunder til. Ja, ikke lenger enn der, og Norge tar nok en seier I EM-kvalifiseringen. Caroline Graham Hansen toppskårer, og I formen hun I nå. En av verdens beste spillere topper ligaen med Barcelona I hjemlandet Spania. Hennes nye hjemland I seriefotballen og topper også Norges EM-pulje. Og nå, som vi har spilt så mange kamper, har et bestemt bilde av hvordan denne pulja kommer til å bli, så man jo fristet til å si at Norge nesten allerede har plassen I England sommeren 2021, når det EM på Balløya. Men vi skal vel gå gjennom denne bortekampen mot Wales I midten av april. Men jeg tror nok at det walisiske landslaget ikke gleder seg noe spesielt I den kampen, for Norge gode og tar sin 5. strake seier I årets siste landskamp, og slår Nordirland nok en gang, som de har gjort I de aller fleste kampene. Dette den 6. seieren, tapte I 2011. Og Nordirland, faktisk den første norske motstanderen som et A-landslag for kvinner slo gjennom tidene. Det ble 4-1 I 1979. Det den 7. norske landskampen I den siste foreløpig, som kamp nummer 520. Så blir det en enkel seier her for Norge.
og Caroline Graham Hansen og resten av laget kan ta en liten tur rundt og takke publikum som møtte fram I et godt antall opp mot 7000 tilskuere så at Norge tar enda et langt, langt steg mot EM I England.